de minuttene kan det her som skal hjelpe oss. Det er det vi har. Da det bare å ønske det pulje her lykke til. God tur. Husk å holde til høyre. Ekstra viktig nå når det så mange tusen på fjellet å holde til høyre. Stian har full kontroll. Som har det mer travelt enn det kan passere på venstre side. Her skal det klisses på. Dette begynner å bli... Begynner å angre litt nesten, men klisterføret, det ikke noe særlig. Okay, so you... Nå det cirka 30 sekunder igjen til start. Skal se om man kan være kort igjen. Ja, nå det kort igjen, det snart vår tur. God tur! Det bare noen sekunder igjen her. Åh, kanskje jeg må legge frem meg da. Dette var såpefulle, vet du. Første, hva kan man si, andre vannstopp. Stiv og størr, men det går bra. Kommer de håpefulle inn på siste drikkestasjon før mål. Drikkestasjon på Sjusjøen. Og det vil si at det ca. 1,4 mil igjen. Kommer noe å drikke. Hallo, hallo! Har dere noe å drikke på? Ja, ja. Tusen takk! Nei, takk! Men det hadde vært veldig godt, men akkurat nå jeg bare tørst. Takk for det! Dette har vært slitsomt, men man får vel si det har vært verdt når alt kommer til sist. Jeg klarte å knekke en stav selvfølgelig, sånn som jeg pleier å gjøre, så jeg har to forskjellige staver nå. Jeg aner ikke hvor lenge vi har gått, men jeg er relativt fornøyd. Jeg merker i kneet nå, men det holder ut. Satser vi på. Ja, nei, jeg har ikke noe tid å miste, så jeg får gå videre. Nå står vi ved det siste utforpartiet før mål. Dette et parti som ca. 7 kilometer langt. Så det skal bli digg å slippe å stake. Men klart, jeg taper jo tid på å stå her og filme, men jeg har jo ingen ambisjoner om å knuse noen av de andre deltakerne her, tross alt. Jeg tror vi bare setter ut for det. Nå har jeg vesentlig dårligere gli enn alle de andre folka her. På grunn av at skia mine er jo begrenset, fordi at bindingene skraper liksom inntil kantene, da. Jeg satser på at vi får til likevel. Det er jo idioter fra meg å drive av. Kom ikke enda, tydeligvis. Jeg trodde det var det partiet, men
Ja, ja. Fornøyde Birkebeiner-deltagere som er ferdig med Birken. Mål er et sted langt der borte. Langt og langt der borte. Jeg fornøyd med egen innsats. Under 7 timer tok det. Det tok 6 timer og 52 eller 58 eller et eller annet sånt. Jeg kom i hvert fall under 7. Jeg hadde som mål å komme under 6. Men det var ikke snakk om på det føret her med våt snø og klister under skia og i det hele tatt, og ikke minst de gamle rottefellabindingene som bremser opp hver gang det nedover bakken. Det var vanskelig føre, men jeg gjennomførte. Det helt rått. Og de andre gutta som jeg har stått sammen med, de også ferdige nå, tror jeg. Så... Nå jeg jævla sliten, nå blir det godt med øl. Skål!